Ja, ja, det er selvfølgelig. Morten Olsen Dahlhaug. Ja. Yay! Andrea Sveinsdottir, men du har Ålgård, men det bruker du ikke imellom som mellomnavn. Ja. Oi, har du sagt det? Nei, det tror jeg ikke. Nei, det er ikke. Jeg skrev på bloggen. Har du skrevet på bloggen, ja? Jeg har ikke lest alt på bloggen din. Jeg vil ikke best med deg selv. At du er ærlig, tipper jeg. Ja, yes. Det er riktig. Ja. Mathias, Andreas og telsbroren hans, kan jeg si. Det er jo en venn. Ja. Eirik. Ja. Jeg måtte tenke litt. Ja, men jeg blander Eirik og Erik. Ja, det var det svart. Jeg sliter så sykt med det. Altså, det var litt risky å ta den egentlig. Ja, men faen, var det riktig nå? Ja, men det var riktig. Ja, men så bra. Ja. Din største frykt. Ja, du er jo redd for veldig mye. Altså, du er jo livredd for edderkoppen, men det er ikke sånn frykt. Altså, det er bare ekkelt. Ja. Uff, men jeg kan ikke si pass. Terror. Jeg har sånn terrorangst. Ja, okay, ja. Ja, jeg har sånn skikkelig terrorangst. Men det er jo ganske vanlig, da.